Yo, hjertelig tilbake til en splitter ny episode med Battlefield 1. I dag skal vi prøve å spille en klasse only, og vi skal prøve å spille sniper, altså scout. Og siste episode så lurte jeg litt på hvordan man joiner squads, der jeg finner ut. Og så har jeg funnet ut at når man level opp, så får man warbones. Og dem kan man bruke for eksempel til å customise våpenen her. Og jeg har gjort det nå, jeg har kjøpt en ny rifle. Og jeg har kjøpt gadget, eller sånn spotting scope til rifle. Så det skal vi ta testet i dag. Jeg håper at det her blir bra. Jeg vet ikke om det her kommer til å gå bra eller ikke. Så vi får bare spawne inn oss, og ja. Alright, da er vi i gang med å være en kjedelig sniper, eller scout som det også heter. Og det ser ganske kult ut da å ligge her og bare chille litt med rifle. Oi, her er det folk. Nei, det var våre egne. Det er bra at det ikke er friendly fire på, for ellers har jeg skutt dem, ok. Så det som er greia med sniper, det er at hvis du ser andre sniper da, så vil du se et lys i horisonten. Skal du se der en hess? Nei, det var... Nei, det var ikke treffet det, men heller. Så vil det komme et lys i horisonten da. Så vi skal se noe. Oi, vi blir skutt på noe. Hva er det vi blir skutt av? Er det... Her da. Får vi besøk her. Ikke bra. Se om vi klarer å få... Er det en... Ok, ikke bruk rifla på close hold. Det var regel nummer én. Ok, vi får inn i posisjon nå. Skal vi se. Det er fotball her. Nei. En lang tid da. 106 meter. Ok, vi står på 150. Det er for mye kanskje da. 75 da. Jeg kan ha måttet på 150. Jeg vet ikke faen da. Kjær. Oi! Å nei! Å nei! Å, kastet den inn! Han kastet den inn! Nei! Ok, det jeg snakker om diameteren, det er at du kan stille opp til deg hvor langt unna du skal... retikken, eller hva det heter, på riflet din. Så jeg stilte den inn... 150. Jeg vet ikke om det er lurt eller ikke. Vi får det... Vi finner ut etter hvert om det er lurt eller ikke. Vi ser at vi taper masse flagger nå, så vi prøver å komme tilbake inn i kampen nå. Å, her ja. Der ja! Yes! Oi! Insta-kill med en gang av tanksen. Ok, vi spawner ikke der neste gang. Alright, da er vi ute i kampen igjen. Det skjer... Å, her er fyr! Hit han! Å, tok han! Oh, yes! Ok. Nei, ok, det var ikke så bra. En gang til da, her er en fyr. Ja da! Counter-sniping, 25, oi. Der, ser dere lyset, der er lyset. Nå er det å bli snipet. Åh, jeg treffet den igjen. Er det mulig? Tok jeg han også? Wow, ok, det her er litt for godt å være sant. Nei, så kommer tanksen i veien! Fuck! Er han her inne da? Ja da. Vi kaster ned vi. Ok, det her er jo ikke det... ...sniper jeg skal gjøre da, men ok. Fy faen så godt og bra det går med sniperen nå. Er det mulig? Jeg skal ikke være så god med sniperen på close hold. Det er ikke et... Ok, au. Jeg snakket for tidlig. Yes. Det er ikke et våpen man skal bruke så close, men det der gikk jo helt... ...helt insane bra. Ok. Vi får se hvordan det går videre. Han er best, han er best! Åh, treff han! Nei, treff hesten! Åh, treff han! I fart! Er det mulig? Ok. Tydeligvis er sniper-greiene mine litt bedre enn det jeg trodde. Er det en fiende? Det er en fiende. Han skal vi ikke lyst skutte av. Ok. Skal vi... Ok. Hvis jeg klarer å ta noen langt unna da, i stedet for å drive om sånn her... action-shooting. Nå mister vi av her. Det er på grunn av han der. Han vil ikke slås på, for jeg er bare en sniper. Men vi kan se om vi klarer å få... Altså, for... Oi! Med en gang han så meg, så bare... Ja, du er Nyrex, du er død. Ok. Åh, her er vi en som prøver å snipe meg i bossen. Oi, oi! Er det spawn camping? Ok, vi får se om vi klarer å få gjort noe med det da. Se om vi klarer å få ta den. Ja, da prøver seg. Etter nye gjennomtegninger så bare dytter vi frem, for vi tok flagget, så ja. Da er det bare å finne seg nye mål i horisonten og se om man klarer å ta ut
Her ja, her er vi, vet du. Au, au. Nei! Ah, han var litt for rask med meg, men han er på vei mot Ada, så vi kan inn da, spawn inn på Ada, så skal vi se om vi klarer å ta han da. Vi ser om vi klarer å ta hem på han sånn. Nei. Det var ikke han, var det? Det var en annen fyr. Au, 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 au. Okay, vi må nødt til å... Bir gözcü tespit edildi. Nei, nei Rex. Nei, nei Rex. Nei, nei Rex. Ja, nei Rex. Og her har vi en luring som ligger og sikter med meg. Se her. Åh. Kom igjen da. Vis deg. Kom igjen da. Ja da! Ok, å være scout eller sniper som noe som heter er egentlig veldig kjedelig, for du får ikke mye close combat. I stedet fikk vi litt close combat, men ellers er det jo bare å ligge ute i skauen og sikte, og det er litt kjedelig, synes jeg. Så jeg tror jeg egentlig ikke det at scouten er min type klasse, egentlig. Det kom et skudd opp her oppen ifra, og der fikk vi rank opp. Nice! Og der får vi Warbond, som vi kan bruke på våpen, men jeg mener hørte at det kom noen skudd her oppen ifra. Kanskje ikke det var noen som lå her likevel? Nei, nei, greit. Jo! Se her! Her ligger det en fyr! Hæ? Ligger han? Nå, folkens, skal vi demonstrere Mili. Herregud, så teite det der var. Hvis jeg så han! Oh my god! Oh my god, det der var faktisk utrolig artig. Holy shit. La oss se på det en gang til. Nå, vi har sniper her rundt omkring her også, se her. Her er jeg, vet du. Åh, ja da! Ikke stå i ro! Get the wreck! Au! Ok, au, au, au. Ok, sorry. Jeg snakket for høyt. Ah, da kom den på siden, vet du. Men ok, folkens, sammen med dere så på dagens episode av Battle 1 som sniper. Håper dere synes at det var artig. Vi skal prøve å se om vi kan ta de andre klassene etter hvert. Bare skriv i kommentarfeltet hvilken klasse dere vil se, om dere vil se Medic eller Assault. Så blir det en av de to da, som vi tar først da. Så bare skriv i kommentarfeltet. Og så håper dere koser dere masse. Håper dere koser dere masse med betaen. Jeg koser meg for veldig masse, og jeg skal spille ferdig nå. Og så snakkes vi i neste video på kanalen her.